got your food? Go away! Ha ha! Hiya, Dima! Hallo, nå skal jeg ut på et eventyr som jeg drømte om lenge. Skal jeg krysse Grønland uten hjelpemidler av noe slag. I tillegg skal jeg drasse med meg to handicappa karer. Vigleik og Ronny her. Jeg lider av fremskreden nynazisme. Mangelfullt utviklet sjelsevner. Når de ikke har gått i tog utenfor asylmottaket, så har de sittet på en stubbe ute i skaven og lurt på hvorfor de fortsatt bor hjemme sammen med mora si. Men nå starter eventyret. Kom da, gutter! Grønland. En bydel i Oslo med stor tetthet av fremmedkulturelle. Så nynazistene og Lars må velge en snedig rute for å unngå konfrontasjoner. Det ser rolig ut nå, men her skal du være jævlig forsiktig. Når de akkurat fått unge, så skal det jævlig lite tid før de angriper. Nå skal vi prøve å ta oss ned denne dalen uten konfrontasjoner. Men det er flere farer som truer de mistilpassede i dette fremmede landskapet. Disse her, de kan være skumle på denne tida av året, altså. Vi får prøve å drive den bort. Hush, hush! We will not hurt you! Faen, nå krøker han seg! Nå angriper han! Hva kan du gjøre meg? Når solen går ned og mørket senker seg, må vandrerne finne ly i terrenget. Men med mørket dukker nye farer opp. Nå begynner det å bli mørkt. Da er det mye som er mye rart som kommer ut av hia sine. Så nå gjelder det å finne seg et sted vi kan slå oss ned for natta. Da helst finnes det som ikke ligger for nærme de kjente vannhulla. Oi, pass på, ikke se dem i øya. Gi dem med den vinkinga, Vigleik. Husj, husj! Husj, husj! Nå gjelder det å være jævlig rolig her, altså. Nå er det den tida i måneden med mye trygd og lønninger i omløp. Og da trekker vindene ut av hia sine og ned i byen. Hysj, hysj, hysj! Faen, gutter! Nå fikk vindene av ferten. Faen, vi må komme oss videre. Vi må komme oss under bilen der. Kom, gutter! Hysj! Hvis vi ikke hører paringsropet til vindene nå, så er det en sjanse for at dette går veien. Jeg tror vi ble kvittet. Naturen er nådeløs. Det ble røft natt. Det var en binde til i området, og vi fikk ferten til deodoranten til Ronny. Når du skal på tur sånn som dette, så må du være litt møkkete. Men, naturen kan være nådeløs noen ganger. Hva gjør du med? Neste uke er en ny tur. Nye muligheter.